De laster tungt vann over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Der Karin. Tyskerne oppe og bare tomt vannet der.
hier drüben. Bare to steder igjen nå. Det må være kaien som ble nevnt I planen. Thank you.
Det må være bygd av det jeg markerer på planen. Jeg må finne politistasjonen. Nå om under bakken. Den metallvinken. Det her, jeg må ødelegge alt. Det må finnes mer tungvann som på vei til bunkersen. Siehst du? Was ist das überhaupt?
Vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, ikke? Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ah!